Brynepoddene. Det var kjekt at du fant oss i Brynepodden i dag, og vi skal innom en idrett som vi faktisk ikke har hatt i Brynepoddene tidligere, nemlig volleyball for Randaberg sitt kvinnelag i Misuno-ligan, så toppserien der heter. Der fosser de fram og kommer nok antageligvis til å vinne grunnserien, men det blir ikke kåret en seriemester selv om du vinner grunnserien, da må du også vinne et slutspill. Men de har per i dag vunnet 12 av 12 kamper i serien, og en fantastisk prestasjon det. Og vi er så heldige å ha fått det opplegg av Live Sørbø i studio, og husk får du høre mer om litt. Sparebanken Vest er ikke som andre banker. Den største forskjellen er at det er du og de andre kundene som eier banken, og alle verdiene som skapes, de skaper vi sammen. Verdiene gir tilbake til deg og lokalsamfunnet i form av kundeutbytte til deg og samfunnsutbytte til lokalmiljøene. Hos oss vil du møte en personlig bank og få din egen dedikerte rådgiver. Enten du trenger en prat eller ønsker å fikse ting selv, så er vi lett tilgjengelige for deg. Ta gjerne kontakt med oss på spv.no. Håper du vil bli med på laget. Ja, Brynepoddene fortsetter, og vi skal ha en interessant idrettsakte som vi har ikke hatt i Brynepoddene tidligere, og det er på høy tid, for Randaberg har vært gode i volleyball i mange år, og særlig på jentesiden så er dere gode, Live Sørbø, og nå har jo dere hatt en cupfinale i januar. Det gikk jo ikke sånn kjempegodt. Nei, takk for den. Nei, det gikk ikke sånn kjempe, det skal være ærlig å si. Dere var jo storfavoritter, så man må jo bare gnege det litt inn i såret. Når du ser litt tilbake, det var jo dere tapte mot Koll i januar i året. Når du tenker etter, hva som gikk galt? Eller var dere bare ikke på tåhev den kampen? Nei, jeg tror at vi var et veldig juniorlag den kampen. Vi fikk veldig overtrening fra starten. Vi hadde snakket masse om at vi må ha rett energi, og det er det vi ofte vinner på. Så kom vi til kampen, og så holdt energien i 1,5 set, og det er ikke nok i volleyball, du må vinne 3. Så jeg tror egentlig de tok oss på erfaring. De har mange som har spilt 5-6 cupfinaler på rad. Vi var 3 stykker som hadde spilt 1 cupfinale før. Og jeg tror bare vi ble så satt ut av det presset, og ja, alle satt og tenkte at ja, dette her skal dere vinne. Til og med Koll var sånn, ja, dere kommer jo til å vinne. Det var litt den stien da. Så ble vi egentlig bare satt ut og var sånn, oi, plutselig så spiller vi ikke på topp, og da vinner du ikke når du ikke er på topp den dagen. Men det gikk jo bedre i serien. Ja, serien gikk veldig bra. Hun har gått bra til nå. Så det er jeg fornøyd med. Men dette med sånn mindgames og sånn, du sa Koll der sier at dere vinner jo uansett, tror du det var litt bevisst faktisk? Ja, det tror jeg. Jeg er veninner med flere på det laget, og jeg tror nok de vet litt hva de holder på med, og så vet jeg at de hadde fremdeles unna oss å vinne, for de har gjort det så bra, og vi er mange som er gode venner. Men jeg tror nok de prøvde å legge presset vekk fra seg selv, fordi i cupfinalen så var de faktisk favorittene, fordi de hadde spilt så mye. Så ja, jeg tror nok det var litt med håp å gjøre også. Ja, det tror jeg. Du var jo inne på før vi gikk på at volleyball er jo en sport der du må ha litt hoved på rette plass. Ja, du kan ikke være gjennomtrekk i hoved og spille volleyball, tror jeg. Men prøv også å fortelle oss litt hvorfor, for du er jo opplegger, og det legger jo litt i ordet at da legger du opp til andre, og du er en som blir sliten, eller mest sliten på etter en kamp. Fortell litt om det med den der, hvorfor du mener at du må på en måte ha litt i hoved, som jeg sier. Jeg tror nok altså sånn, volleyball er en veldig kompleks sport. Det er ikke bare å gjør en ting, du skal ha ganske mye forskjellig, det er mye koordinasjon av disse tingene, så er det veldig mye taktikk, det er veldig mye, altså veldig ofte så sier du at du kan vinne en volleyballkamp på å være sterk i hovedet, sånn som på cupfinalen så taper vi for vi knekker i hovedet, vi mister det egentlig bare litt, det blir presset, så jeg tror nok det er mye, og ja, det er veldig mye tenking, det er veldig mye taktikk, det er hele tiden vurderinger, og bytting av system og sånne ting, og i min posisjon så skal jeg jo hele tiden ta valg hver gang jeg er borte i ballen, så må jeg ta et valg. Hvem skal denne ballen til? Hvor fikk jeg ballen fra? Så ja, de sier jo at en opplegger skal være den som er mest sliten etter en kamp, og det tror jeg ofte stemmer, og at hodet mitt er ganske kjørt, spesielt etter store kamper. Men det du sier, det går jo fort i andre idretter også, men nå har jo du vært litt borte i fotball og spilt det.
det stor forskjell på det å altså, tenke kjapt? Ja, jeg tror nok det. Volleyball jo en idrett som går veldig fort. Og nå har jeg jo ikke spilt fotball på et høyt nivå. Jeg spilte det jo i liksom 14-15 års alderen. Men du har mye større avstander, du har mye bedre tid, du ikke så ofte borte i ballen. I volleyball så du borte i ballen, sånn som for min del, så jeg jo annen hvert slag borte i ballen. Så du må nok være ganske mye kjappere i hovedet med å ta avgjørelser enn i fotball så ligger du, det noen som ligger og loker bak der og kan gå og tenke litt. Og du trenger ikke å være på samme måte, mener jeg da, som i volleyball. Du kanskje dette av et sekund der, da... Men du vet du får mange uvenner når du sier dette. Ja, men jeg veldig glad i fotball. Så, men jeg tror at volleyball en av de mest komplekse sportene som jeg klar over. Og det jo det man alltid har hørt av trener og sånne ting, og folk som forsker på dette, at det det en veldig slitsom sport for hodet. Men for din del, går det an å trene på dette? Ja, du kan jo trene på det, du kan jo gå til sånn psykolog-typ, sånn sportspsykolog. Men jeg tror folk kan bli bedre på det, men jeg tror det litt sånn du kan ha et volleyballhode, eller så har du det ikke. Så ja. Men vi må hoppe over til unge livet, for du er oppvokst i en volleyballfamilie med store V. Altså, du har en far som har vært på landslaget, mor de har spilt, og... Hadde du noe valg når du vokste opp, eller var det bare volleyball og ferdig med det? Nei, altså, de sier de ga meg et valg, men det tror jeg ingenting på. Jeg vokste opp, og så måtte jeg velge to sporter, eller to ting å holde på med, for de var veldig opptatt av at jeg skulle drive på med ting. Jeg hadde egentlig lyst til å begynne på hest, for det gjorde venninna mi. Det var uaktuelt. Mamma var livredde dyr. Og så ville jeg begynne å synge i kor. Det var også uaktuelt, fordi det... Det kan jeg jo skjønne nå. Så likte jeg veldig godt fotball, og var helt ok i fotball, og gjorde det sånn bra-ish. Gikk litt på turn, og så begynte de å starte opp volleyball, for det var jo, selvfølgelig måtte de starte opp volleyball. Så jeg ble med litt og liksom så på storesøstre min spille, og så var mamma trener for volleyballaget. Så da har du gjerne ikke helt et valg. Så var jeg litt sånn, ok, jeg måtte gå på en ting til, så da begynte jeg på volleyball. Jeg tror ikke jeg synes det var kjempesjekt, egentlig. Det var litt mer sånn, ok, noen av venninnene mine ble med, så da var det greit. Og jeg sa hele tiden at, nei, jeg skal spille fotball. Fotball skulle jeg bare sånn, jeg skal på landslaget, jeg skal på det, jeg skal på det, jeg skal på det. Men så gikk jeg jo lei av fotball i kanskje 8. klasse. Og da fikk jeg beskjed om at, ja, men du må gå på en idrett. Og da var jeg sånn, å herre mann, det liksom, ja vel, da får jeg spille volleyball da. Men så tror jeg skjønte etter hvert, jeg ble tatt ut på regionslag og landslagssamling, og da skjønte jeg jo, oi, dette her er jo faktisk litt god i. Så for min del så ble nok det en motivasjon til å fortsette, at her var jeg jo litt god, og folk synes det er gøy å gjøre ting du er god i. Så alle hadde egentlig bare på seg hvor mer jeg var med på i, kanskje ungdomsskolealderen, hvor gøyere ble det. Så. Men det som du sier, det er at du ville bli god i fotball, for søster din, hun var mer sånn som ønsket å bli god i volleyball tidligere. Ja, Vilde, søsteren min da, hun var veldig volleyball, hun spilte fotball også, men volleyball var liksom, det var alt, og det var jo sånn som for mamma og pappa, for alle var det alt, og hele slekten vår er jo driver jo nesten rannet bare i volleyballklubb, liksom. Så ble det jo litt også sånn at det er store søster, du har lyst til å gjøre det hun gjør. Så begynte hun på toppvolley da, på idrettsskolen. Og da ble jeg sånn, ja, da får jeg også gjøre det da. Da skal vi følge fotsporene, for det, så skjønte jeg jo sånn, ok, men da har jeg lyst til å bli bedre nå. Så ja, jeg har nok fulgt ganske mye hva familien vil, men de har alltid vært veldig sånn at jeg har hatt muligheten til å slutte når jeg har blitt eldre. Det har aldri vært noe jeg må gjøre. Ja, for du sier at de styrer på en måte Randaberg, vold i familien, hvis du sier i storfamilien da. Men så ser vi jo det at utfordringer innen idretten, mener jeg i dag, er jo overivrige foreldre, så jeg skal liksom plise kun si dotter eller sin sønn. Ser du det i Randaberg, eller klarer de på en måte å holde fingrene av fatet? Nei, jeg tror nok mine foreldre har vært veldig flinke der. Det var aldri noen spesialbehandling. Det var hvis noen skulle få være med elitelag da, som pappa
trente, så var det aldri jeg som ble tatt først. Hvis det sto mellom meg og en annen person, så var det alltid den andre personen. Og de har nok vært veldig mye hardere med meg enn de andre, for de har vært så redde for å gjøre forskjell. Så man, ja, men irriterte det deg? Ja, ja, du er gal. Jeg hater de som trenere. Så det er jo ikke før nå i... Altså, pappa ble jo ikke treneren min før jeg var ferdig på videregående. Og da er du såpass gammel og sånne ting, men jeg merker jo han... Det skal mer til for at han gjør meg ros enn resten. Så, ja. Men har det på en måte gjort at du har blitt så god også? Jeg tror det. At jeg hele tiden hadde lyst til å liksom få ros og sånne ting. Og jeg tror ikke helt på at hvis du skal bane veien for ungen din, så tror jeg egentlig du ikke gjør det i en tjeneste. For det, ja. Nei, jeg tror bare at for min del så var det best at de presset meg litt til og at jeg måtte gjøre dette selv. Så, men det, dette med nå er vel, du studerer jo litt medisin, så du forstår gjerne hva jeg prøver å si her, men tanke på den, at du måtte prestere noe for å bli den dotter de ønste, har du følt på det noen gang? Aldri med mamma, det har jeg aldri følt. Med pappa så følte jeg nok litt på det før, så han var jo elitetrener, så når jeg begynte på toppvolley og spille med elitlag til toppvolley, så husker jeg når jeg kom tilbake og gjerne skulle spille mot de, så hadde jeg alltid lyst til at pappa skulle være sånn, oi, så flinke hun hadde blitt, for han hadde jo egentlig aldri sett meg spille utenom når jeg var veldig liten. Men det la jeg nok veldig fort fra meg. Jeg har blitt veldig sånn, etter han ble trener, men til et veldig profesjonelt forhold. Når han er på trening, så er ikke han faren min. Men den rollen er jo litt vanskelig å ha. Men ja, jeg har nok hatt lyst til å plise de sammen med besteforeldre som alltid jeg ser på, så har du jo lyst til å vise deg. Men jeg har aldri følt at det har gått over i linja hvor jeg gjør dette for å plise de. Det er for min egen del. Men hva sa lagvenninene dine når de var så tette bånd med å trene og deg på en måte? Ja, yngre alder eller ja. Noe, ja. Nei, alle kjente sånn som mamma som var treneren min, og alle kjente mamma så godt at jeg tror ingen egentlig tenkte på det. Folk har jo stusset på at liksom, oi, de var mye hardere mot deg. Men så hadde jo en på laget der faren også var trener. Og han var jo mye snillere med meg enn hun. Og så var mamma snillere med hun enn meg. Så jeg tror nok det er veldig mange som er vant til det. At det er jo foreldre som ofte er trenere i ung alder. Det er jo litt annerledes sag nå, når jeg er blitt en del eldre da. Men jeg har jo hørt det, og man har snakket om det i denne podcasten også mange ganger, at når de har vært gode tidligere, sånn som din far har vært på landslaget, så er ikke det så problem. Utfordringer kommer når de ikke har vært gode selv og skal liksom dytte ungen sin fram. Men føler du at det på en måte blir snakket nok om de problemstillingene i idretten generelt, hvis man ser veldig stort på det? Nei, jeg tror nok egentlig ikke det, men... For min del kan jeg jo kun tenke på volleyball. Altså, mamma var fotballtrener, men hun hadde jo ikke peiling. Men jeg var 8 år, liksom, så jeg hadde jo ikke peiling at hun ikke hadde peiling. Mm. Men i volleyball så er det som oftest de litt store talentene fra sin generasjon som er trenere, som har veldig mye peiling. Så ja, jeg har vel egentlig aldri tenkt på det på den måten når det kommer til volleyball, og så har jeg jo hatt profesjonelle trenere som oftest. Så... Men hvordan var det når du kom til, skulle jeg si, volleyballskolen? Hvor viktig var den for deg i din videre utvikling? Den var ekstremt viktig. Det var toppvolley, er nok noe alle som gikk med meg kan med hånd opp hjertet si at det var veldig viktig for oss. Det var altså, det å kunne trene og holde på med skole og alt ble lagt rette til, det er ikke en selvfølge. Og ja, vi hadde jo morgentrening hver dag, gikk og spiste, og så trening etterpå, og så fikk vi bo sammen med våre beste venner og lagkammerater. Og vi hadde jo en trener der inne som ikke trener nå lenger, som heter Los fra Belgia, og hun gjorde alt i sin makt for å gjøre oss best mulig. Vi hadde ekstra treninger, vi reiste til Italia, vi reiste til Nederland, vi reiste overalt for at vi skulle bli best mulig. Så når vi gikk der, så har jo toppvolley aldri vært så gode som, ja, de har aldri vært så gode før. Og det tror jeg er mye på grunn av hun og måten det ble lagt til rette for. Og vi var på landslagssamling en gang og en tur, så reiser læreren vår med oss på turen for å ha timer med oss. Og det er jo ikke sånn hvis du går på en svittun her da, og jeg hadde sagt, nei, jeg skal på landslagstur, jeg har vel ditt problem.
Mens der det jo sånn, de gjør alt for at du skal kunne ha fokus på idretten, men også gjøre det bra på skolen. Så ja, det var, jeg tror, kanskje tre av de beste årene i livet mitt. Det er både sosialt og volleyballmessig. Du er opptatt også å prestere på skolebenken. Det er jeg. men det er liksom, hvorfor det? Altså, er det, du vil jo si, ja, men jeg kan ikke leve av idretten min, men er det sånn? Eller er det bare at du skal være best sammen med hva du holder på med? Jeg tror nok jeg har et veldig stor konkurranseinstinkt. Det har jeg. Og alltid liksom ønsket og prestert. Men jeg har jo også skjønt det etter jeg begynte å studere, at jeg må på trening på kvelden, jeg må gå og trene gjerne før skolen av og til, og jeg er mye vekke på tur. Når vi har spilt Europacup, så har jeg gjerne vært vekke i 4-5 dager. Så jeg har nok lagt det presset på meg selv litt vekk, og vært sånn, ok, jeg trenger ikke å få A i alle fag, det er ingen vits, og jeg har ikke tid til det. Men skole har alltid vært veldig viktig for meg, så jeg har alltid trivdes veldig godt med skolen. Og så er jeg veldig heldig som har som regel tatt ting veldig lett. Så ja, skole, jeg er veldig glad i skole, men ja. ja, det, vi er jo ikke alle like i livet, det kan vi jo si. Men skole er en ting, men det er klart du har jo et unikt talent, og det fører deg jo, hvis vi hopper litt frem til en proftilværelse i Tyskland, og fortell litt om hvordan kom det i stand, og hvordan var på en måte inngangen til det eventyret? Nei, etter jeg var ferdig på toppvolley, så hadde vi en landslagstrener på seniorlandslaget som pushet et par av oss veldig på dette reiset til utlandet, og jeg var egentlig litt sånn, jeg synes... Men var det for å få impulser? Han tenkte sånn når han sa det, kom dere ut. Altså få impulser for å bli bedre volleyballspillere, ja. Var det det som var, eller var det bare eventyret? Nei, viktig? Det var for å bli bedre volleyballspillere for landslaget sin skyld da. Og det hadde vi aldri tenkt på, for jeg tenkte at det var mulig at det, når jeg er 19 år gamle, meg skulle reise og spille profesjonelt liksom, så synes jeg alltid det var litt... Har jo sittet der store fotballspillerne som tjener millioner på millioner, og alltid synes det har vært litt teit at det kan være så mye penger i en idrett. Så jeg var egentlig veldig sånn, nei, jeg hadde ikke lyst til at volleyball skulle være hele livet mitt. Jeg har lyst til å jobbe med skole, jeg har lyst til å være sosial, for jeg er veldig sosial. Så jeg sa jo egentlig nei da, at det var ikke på tale at jeg skulle reise til noe utlandet. Og så kom jo muligheten året etterpå igjen. Så var jeg fortsatt nei, så i 2 år så nekta jeg, så det... Jo, men altså, det må jeg bare avbryte. Hva i hodet tenker du på når du sier nei, det må jo være en drøm? Jeg tror for mange så er det en drøm, men for min del så tror jeg det, jeg er litt trass av meg, så når folk ønsker at jeg skal gjøre noe, så tenker de jo på at dette her er best for landslaget vårt. Så tenkte jeg sånn, ja, men hvorfor skal jeg gjøre det? Hvorfor skal ikke alle andre gjøre det? Så det ble nok litt sånn, jeg hadde lyst til at jeg selv skulle gjøre det. Jeg hadde ikke lyst til at noen andre skulle fortelle meg at dette må du gjøre, for det ble jo litt sånn, dette bør du gjøre for landslaget sin selv. Så jeg nekta jo en god stund, men så fikk jeg et tilbud i Tyskland i 2020, og da var jeg bare sånn, da hadde jeg ikke hørt noen ting fra treneren, og da var jeg sånn, ja, ok da, jeg kan gjøre det. Og så var jo mamma, de var litt sånn, åja, så syk jeg liksom, men du har jo ikke hatt lyst til dette før. Så var jeg sånn, nei, nå jeg ville heller reise ut, og så fikk jeg heller angre på at jeg reiste, enn at jeg angre på at jeg ikke prøvde. Så da begynte jo egentlig hele den ballen, og flyttet ned til Tyskland i juli, og ble der et år. Men du, nå er jo du sånn flinkesjente, hvordan er det? Jeg sliter litt med å uttale det klubbnavnet, så det må du få gjøre for meg. Aachen. Ja, var det ikke noe mer om det? Ja, de kaller seg Ladies in Black. Ja, stemmer det. Men der var det jo, det gikk jo godt sportslig. Ja da, det gikk. For din del? Ja, for min del så jeg hadde en veldig stor utvikling. Jeg ble ganske mye bedre og sterkere. Så det, altså bare treningsmessig så var det, fikk jeg godt utbytte av det. Ja, for nå må vi jo inn på ting som ikke er så kjekt. For jeg sa det, sportslig så gikk det jo greit, men... Det var jo, du fikk jo noen på trøyden også, alt var jo ikke greit. Nei, det er jo, ja, det er jo ikke helt korrekt alt foregår i profftilværelsen, og Tyskland er jo en av de beste landene å være i. Men de tyske har veldig mye de skulle sagt, så for min del... Ja, på laget, tenker du. På laget, ja. Så de tyske,
de tyske medspillerne mine, de styrer klubben på en annen måte enn det vi kunne gjøre, og jeg var jo kjempeung. Så ja, da hun som jeg konkurrerte mot da, hun var jo kaptein på laget, og hun var tysk, og hun var litt fjeset i klubben. Så hadde vi en trener først, og så ble han sparket etter litt tid, for han hadde lyst, ja, de likte ikke trenerstilen hans, og han hadde lyst til å satse på oss unge, det var liksom et prosjekt han hadde. Så når vi fikk ny trener, så ble jeg jo ganske satt ut, fordi det ble ganske fort tydelig at jeg skulle ikke på den banen, for hun skulle spille hele tiden. Og da fikk jeg jo beskjed også av treneren at han beklagte, men han kunne ikke sette meg på banen, for det fikk han ikke lov til. Og det å være 20 år, og du har reist ned til Tyskland alene midt i korona, og du gjør dette kun for idretten, så får du beskjed at det, ja, men du kan trene akkurat så mye du vil, du kan trene dobbelt så mye, du kan bli dobbelt så god, men du får ikke spilletid, fordi at det, hun har lyst på spilletid. Så det, den var tøffe å få, men jeg var litt sånn, ja, ja, men da skal jeg i hvert fall vise deg på trening. Så jeg tror nok ikke jeg lot meg påvirke alt for mye av det, men det påvirket jo hva jeg hadde lyst til å gjøre videre. For jeg vet jo at det er litt, ja, det er litt korrupt noen plasser i proffverden, og det tror jeg det er i veldig mange sporter. Så, men nå skjuler du litt på alle andre her. Det går, går det an å tenke seg at du kunne gjort noe eget selv, for det er klart du kan få skade, ting kan endre seg, trenere får sparken. Ga du opp for tidlig? Jeg vil egentlig ikke si det. Treneren likte meg også veldig godt, og vi unge trente ganske mye mer ekstra. Men jeg tror nok jeg kunne pushe meg på, for jeg var litt sånn, ok, dette her er bestemt. Da skal ikke jeg være den som står og maser og banker på døra om at jeg skal spille til. Og jeg fikk høre det fra hun ene vi spilte med, at hun var sånn, gå til klubben og si, jeg skal spille, for nå presterer jeg bedre. Men så er jeg litt sånn, egentlig veldig konfliktsky når det kommer til sånt, for jeg har ikke lyst til å tro at jeg er bedre. Så jeg har jo tenkt litt på det, at jeg kunne jo, eller jeg burde tatt foten litt ned og vært sånn, jeg er på hver trening, jeg trener ekstra, jeg gjør det. Akkurat nå så har jeg bedre kjemi med de og de. Hvorfor får ikke jeg spille? Mens i stedet for så var jeg sånn, nei, det går bra. Det går helt fint. Jeg skjønner det. Jeg skjønner at du ikke kan få problemer. Så den er litt vanskelig da, synes jeg. For jeg var sånn. Ja, for du høres jo veldig tydelig, du kaller det litt sær, men her bakker du litt ut. Ja. Jeg er veldig direkte av meg, men når det kommer til faktisk sånne ting, så blir jeg veldig sånn, ok, jeg skal respektere det, den avgjørelsen folk har tatt, og tenke at men da vil jeg ikke ha dårlig stemning, så da holder jeg meg vekk. Men preger det deg privat, merker de omgivelsene rundt deg at det er jo ikke greit å ikke spille, det skjønner jo alle. Nei, jeg var nok ganske stille om det, for jeg synes jo det var litt sånn, det var litt flaut, og så var det, ja, jeg tror nok jeg var redd for at folk skulle leie seg på mine vegne. Så jeg sa bare sånn, nei, men hun har gjort det så bra i det siste, og skulle vi beskytte hun litt da. Men det var jo tøft en periode, men så var jeg veldig sånn, ok, men jeg kan ikke gjøre noe med dette. Jeg kunne jo gjort noe med det, men jeg kan på en måte ikke gjøre noe med det. Så da skal jeg i hvert fall få mest mulig utbytte av treninger her nede, og brukte ekstra tid med fysio, ekstra tid med styrketrener og balltrener, og prøvde å utnytte det best mulig, og så tenkte jeg at jeg skal i hvert fall heve meg over det og vise at jeg er bedre enn deg, jeg blir bedre enn deg nå. Men dette oppholdet gjorde deg bedre som volleyballspiller? Ja, det vil jeg si. Det gjorde meg bedre, så tror jeg hadde veldig godt av det, for jeg kom inn som en veldig junior, og lærte meg jo veldig mye forskjellige kulturer. Det var jo alt fra folk som står og skriker deg i trynet, til folk som begynner å grine, til folk som ikke, altså det var alt mulig rart. Hun ene hadde jo spilt i Russland og spilt i Kina, og der er det jo ikke noen kjære mor der. Så jeg blir kalt drittunge et par ganger. Men dette med volleyball i Tyskland, det er jo ekstremt stort, og volleyball er vel den største idretten målt på spillere i verdensbaset? Det stemmer. Men hvorfor tror du at det er så lite på en måte fokus på volleyball i Norge? Hvis du ser media, det var litt sånn hoppe litt i det her, men hvorfor er det sånn, tror du? Jeg tror jo det er lite snakket om volleyball.
det liksom litt mer sånn små miljøer som gjerne har volleyball. Alle vet om fotball, alle vet om håndball. Og så tror jeg jo også at det er veldig lite mediedekning på det. Det, ja, det var jo sånn som når det ble tatt OL-gull i beachvolleyball, så var det ikke, det var ikke mange artikler om dette. Det var jo, hadde dette vært fotballanslaget som hadde tatt OL-gull eller VM-gull, så hadde jo det her vært proppet i avisene i ukesvis. Så jeg tror nok det, det er en del. Men er det noe som irriterer deg egentlig litt? Ja, det irriterer meg jo på en måte, for jeg synes det er veldig synd, for det er jo en veldig kjekk idrett som jeg tror veldig mange hadde likt veldig godt. Og så irriterer det meg jo litt når det blir sånn at når vi faktisk gjør det veldig bra, sånn som vi som spiller cupfinale, at det ikke blir, det er liksom ingenting om det, så er det jo veldig kjipt, for du bruker så mye tid på det, så har du lyst til at folk skal se det. Men er dere gode nok å kalle det selger dere inn da? Nei, det er vi nok ikke. Nei, for dette, det er jo en litt sånn volleyballforbund og litt sånn, de må jo på en måte selge seg inn, for alle vil jo ha PR, men det er ingen som gjør noe med det, hvis vi er litt flåsete. Ja. Nei, det stemmer jo, men jeg tror nok ikke, ja, det er vanskelig å komme ut, tror jeg, og så ja, jeg vet ikke egentlig hva forbundet gjør, om de, hvor mye de prøver. Nei, det får være noen oppfordring for Brynepodden, at det er forbundet for å ta og være litt mer fremme i skoene. Men tida i Tyskland, den har jo sett preg på deg selvfølgelig, men etterpå, når du det kommer jo til et punkt der du sier, nå gidder jeg ikke mer. Ja, jeg var veldig tydelig på at jeg ikke skulle være i den klubben, for det synes jeg ingenting om. Så vurderte jeg å se på andre klubber og så litt rundt, men jeg hadde veldig lyst til å studere, jeg hadde veldig lyst hjem til vennene mine og kunne balansere et vanlig liv med volleyballen. Fordi det er det jo ikke, i Tyskland så er det jo sove, spise, trene. Og for meg så var det veldig lite input. Jeg trenger ekstremt mye input i løpet av en dag. Jeg får toppvolley hvor hele dagen går i ett. Til å aldri lå så mye i senga før som jeg gjorde det året i Tyskland. Så da bestemte jeg meg for å reise hjem og studere. Så tenkte jeg at ok, har angre på dette, har jeg lyst, så får jeg det til senere. Men til nå så har jeg vært veldig fornøyd med valget mitt. Jeg er veldig glad i å studere og være med vennene mine, egentlig. Men hvis det kan være litt småfrekke, er det noe med deg å gjøre at nå, når du er i Randaberg, så er du på en måte stjerne nå? Er det noe med der? Nei, det tror jeg egentlig ikke. For at det som er veldig fint med laget vårt, og har vært sånn veldig lenge, er at vi har liksom ikke ei store stjerne. Det vi har veldig mange som er veldig gode, og som fungerer med veldig bra som lag. Og det er jo det, sånn som i Koll da, så har de ei stjerne, de har Renate Bjerland som drar det lasse helt ekstremt masse. Og det er jo det jeg har likt veldig godt i Randaberg, for jeg liker egentlig, jeg er ikke den første som går og stiller meg til et intervju. Jeg synes egentlig det er litt sånn, nei, det går bra liksom, sånn, ta den andre. Ja, det kan jo jeg bekrefte. Ja, så jeg er ikke så veldig glad egentlig å bli snakket om som at jeg skal være bedre enn de andre, for det synes jeg ikke i det hele tatt. Og jeg hadde aldri vært så god jeg er uten de andre, og ja, samme veien tilbake. Så i mine øyne så er vi alle like gode. Men dette landslagsspillet ditt, hvor viktig og hvor gøy er det for deg? Det var veldig, veldig kult å komme med på landslaget. Nå har jeg vært på seniorlandslaget siden jeg var 18-19. Og det var veldig gøy å reise rundt i Europa og spille hjem kvalik og møte lag som Hellas, som hadde fått bronse i EM da. Men det tar veldig mye tid, og der også er det jo sånn, vi må jo betale nesten for å være med. Nå har de begynt å gjøre det nesten gratis, så vi går heldigvis ikke så mye i minus av å være med. Men for eksempel juniorlandslaget, når vi spilte nordeuropeisk mesterskap, så var det 10-15 tusen ut for mamma og pappa at jeg var med der i 5 dager. Så, men det har jo vært veldig gøy. Vi har jo spilt i, altså jeg vet ikke hvor mange land en gang, og møtt folk. Jeg spilte mot Tyskland en gang, og så møtte jeg en av de her i Tyskland igjen, som hadde spilt sammen, eller mot hverandre når vi var 18 år kanskje, og så plutselig møttes vi i proffverden. Så det har vært veldig gøy, men veldig, det tar jo masse. Det tar ekstremt mye tid, og det tar ganske mye av deg å skal ha en sesong hele året, og så i det du får fri, så skal du holde på med
landslaget i 2 måneder, så begynner den vanlige sesongen igjen. Men klart, jeg holder på å si, du har jo ikke noe liv utenom, altså det er skole og volleyball, så det er jo ikke så mye tid til utenom sportslige aktiviteter. Nei, men du lærer deg jo, altså når jeg har spilt så mange år, at du lærer deg veldig å finne tidspunkter. Så jeg er sånn, hvis jeg har 2 timer her, så går jeg til den venninnen min. Hvis jeg har 1 time her, så er jeg veldig sånn, jobber rundt tidspunkter. Normalt sett så ville folk tenkt sånn, ja, men jeg har bare 1 time fri, da har jeg ikke tid til noe. Mens vi er veldig flinke på å utnytte den tiden vi har. Men det vi snakket om, at den opplegger må være litt sånn kjappe mentalt. Har dere en mental trener både på klubb og landslag, eller er det noe som ikke blir brukt? Nei, vi har aldri hatt det i klubb. Jeg var borte i det i Tyskland, og på landslaget så har vi har hatt fysio og litt sånn med oss, og så har vi blitt brukt litt som sånn mentaltrener / psykolog, men veldig lite. Kunne du ønske at det var mer av det? Jeg tror nok det er veldig gunstig, ja. Jeg tror det er veldig mange som har hatt veldig godt av det. Men er det litt sånn, kall det stigma? For jeg føler jo også det at alle som jeg har snakket med i Brynepodden her ønsker å ha mer fokus på det mentale, for det mentale er jo ekstremt viktig når du skal prestere. Ja, du har jo et press over deg, og det er jo litt sånn som i cupfinalen igjen da, at jeg tror nok hadde vi hatt en del oppfølging med mentaltrener, så hadde vi lært oss å takle det stresset og presset på en annen måte. Det er jo veldig mange som blir ekstremt stresset og blir frustrert, så blir du sur, så baller dette her på seg, og det er en veldig kjent stil. Så jeg tror nok det hadde hjulpet veldig om jeg hadde hatt en mentaltrener. Nei, for jeg tenker det virker jo sånn at gruppe hos dere, sier Randaberg, er jo litt sånn, misforstår meg riktig, de flinkeste jenter, flinke på skolen, flinke i idrett og sånn, og det er klart det må jo være slitende mentalt. Ja, men jeg tror nok de fleste av oss har en liten sånn, en del av seg som er litt sånn galne. Altså sånn, vi er veldig sånn, folk ser på oss som veldig sånn flinke jenter, vi er veldig sånn, presterer, gjør det vi skal, men så har vi denne lille knappen i hovedet, hvor vi er veldig sånn, vi er litt galne i hovedet, og jeg tror nok det er det som gjør at vi presterer veldig bra også, at vi er ikke så redde. Jeg ser jo mange yngre, sånn et ungdomslag jeg hadde trent litt, som er veldig litt sånn, unnskyld at jeg lever. Og det er jo ofte det som skjer med folk som er litt sånn flink piker, at det er sånn, å, unnskyld, det her var min feil. Mens vi er jo sånn som kan stå og skrike på hverandre og være sånn, nei, ta han da. Så jeg tror nok det er en veldig god blanding der, egentlig. Men det som du sier, du fikk jo på en måte konfirmert deg i Tyskland. Du? Ja, jeg fikk jo det. Men dette med på en måte populariteten på volleyball, nå kom jo sandvolleyene inn for en del, det er ganske mange år siden, det ble jo OL-guld og stort så her i Stavanger med ulike turneringer. Så, tror du det har gjort godt for idretten? Dere selv har det på en måte gjort det verre? Jeg tror det er litt vanskelig å si egentlig, for det er 2 forskjellige idretter, men når folk hører sandvolleyball, så tenker de tenker på volleyball generelt, mens vi er jo litt mer sånn, det er faktisk 2 veldig forskjellige idretter. Men de tar nok, altså de får jo mer fokus på volleyball generelt, og det er jo alle veldig glad for. Men det gjør jo at de blir satt ganske mye høyere over oss som spiller innendørs da. Men samtidig så har jo de bevist seg. De har jo vunnet OL, de har vunnet VM, de har vunnet EM. Så det har jo ikke vi gjort. Så det er jo forståelig at det er veldig mye mediedekning, eller veldig mye forhold til oss, så er det mye mediedekning på de. Men vi skulle jo ønske veldig at folk plukket opp litt mer hos oss også, da. Så ja. Sånn videre nå for Randaberg, for nå er jo sesongen slutt i april. Er det seriegull som gjelder, eller? Det er det vi går for. Det er absolutt det. Etter å ha tapt cupfinalen, så må vi ta igjen en plass. Så det, vi vant jo i fjor. Så det er jo ikke umulig, men det er mange gode lag i år. Det er nok jevnere i år enn det var i fjor. Så det blir, det blir spennende, men jeg tror folk er veldig bestemte på hva målet vårt er. Men sånn blir det, du har jo fått, ja, det må minne om litt, du har jo selvfølgelig fått veldig mange personlige priser, det er jo sånn som du sikkert ikke liker å snakke så mye om, men du er jo ekstremt god, så det er jo ikke noe tvil om, en av de beste i landet på i denne idretten. Men sånn videre nå, er det, har du
har du på noe lyst til å være proff igjen? Eller for bare å si det sånn, nå tjener du ikke, altså du tjener gjerne penger, men du kan ikke leve av det. Du studerer på siden i Tyskland, så var det jobben din. Er den båten seilt, eller kan vi se livet som proff igjen? Jeg tror det veldig vanskelig å si. Akkurat nå så jeg veldig fornøyd med hvordan jeg har det her. Og jeg uansett bestemt på å studere ferdig. Og så har jeg tenkt sånn, ok, da får jeg ta en vurdering etterpå. Men jeg tror nok, når du først har reist hjem fra en sånn opplevelse, så tror jeg det veldig vanskelig å komme tilbake. Det litt som hvis du slutter på en idrett, så ser du litt hva som på andre siden, og så blir du sånn, ja, men dette var jo også gøy. Så jeg tviler egentlig på at det blir noe proffopphold igjen. Men jeg er sånn som ikke liker å lukke muligheten for noe. Det er... Men hvor lenge kan du, nå avbryter jeg litt, men hvor lenge kan du på en måte holde på sånn rent fysisk i den idretten? Det er lenge, egentlig litt til kroppen tar det igjen. Det, for ja, der er jo jeg spilte jo meg, så la opp når jeg var 37. Det er mange som holder på langt ut i 30 år også, men jeg tror nok i Norge så er det veldig vanlig å gi seg før du er 30, for du, det å komme tilbake gjerne etter du har født, eller jeg tror vi alle har noen skader som tar oss veldig da etter hvert. Vi har alle våre skavanker, skulle jeg si. Ja, det har vi. Så jeg har jo selv en arm som jeg har operert, som jeg vet at blir ikke bedre, og det kommer bare til å bli verre. Så det, jo, det ble jo litt spørsmål om tid, hva tid, hvor lenge klarer du å holde kroppen i sjakk. Men tenker litt sånn treningsmetodikk, kan du gå, jeg pleier alltid å spørre om det, gå gjennom en treningsvega med kamp, hvordan virker den for livet? Ja, vi har balltrening mandag, tirsdag, torsdag og fredag kveld. På onsdag får vi fri på kvelden, veldig deilig. og så er det jo, hvis det, vi har kamp da, så er det jo ganske intenst fra starten av uka, mye hopping, mye belastning. Så får vi den fridagen på onsdagen, hvor vi får restituert litt og trene styrke, og det gjør vi jo, skal vi gjøre en del ganger i uka, men onsdagen blir litt mer fokus på det. Og så er det mye spill relatert på torsdag og fredag, og mye taktikk. Men når du sier taktikk der, altså, for deg som ikke er så innvidd i denne sporten, hvor mye, altså det er jo taktikk internt i laget selvfølgelig, men hvor mye fokus har dere på motstanderen? Ganske masse, sånn som trenerne våre, de ser jo disse kamper som de har spilt nylig, og så sitter de og gjør analyser av hvor de slår, hvor bra de er i mottak, hva siden er de beste på i mottak, hvordan server de, hva liksom er de vanlige tendensene de har, for at vi skal sette opp et system utifra og stoppe dem på de tingene. Så da har vi jo videomøtes ofte, da har vi jo som ofte sted på onsdag når vi egentlig skal ha fri da. Så har vi morgentrening på en lørdag, hvis vi har kamp på lørdag, og så spiller vi på lørdag, så får vi fri på søndag. Ja, så dere er trening faktisk på samme på kampdag? Ja, da har vi morgentrening en time, men det er mest sånn beveg oss og kommer i hallen og ja, starte dagen. Men når dere er på bortekamp, da reiser dere samme dagen som regel? Men som oftest dagen før. Så det spørs jo om vi har av og til hvis vi har vært i Bergen, så har vi reist opp samme dagen, for det er jo bare 4,5 timer å kjøre. Men når vi skal til Oslo, når vi skal til Trøndelag, Nord-Norge, så reiser vi opp dagen før, for at vi ikke skal ende opp med de stive beinene på kamp. Men hvordan vil du si norsk volleyball er i forhold til Tyskland? Så Tyskland er jo ekstremt langt fremme i skoen, men er det store forskjell? Ja, jeg vil ikke si fordelen som vi har i Norge da, med treningskultur, at vi gjør alle dette for vi har lyst. Så folk trener ofte veldig bra, og du er liksom, de to timene du er i hallen, så har du gjerne kjørt fra A til Å, og du prioriterer vekk andre ting, og da er du veldig sånn, da skal det i hvert fall være verdt det. Mens i Tyskland så er det mange som bare kommer fra andre land og har dette som en jobb, fordi det er det de er gode i. De har ikke noen andre muligheter. Så da er de litt mer sånn, så lenge jeg får betalt, så driter jeg litt i det. Så lenge jeg presterer på kamp, så trenger jeg ikke å trene så bra. Men nivået er jo, det er jo ganske mye høyere enn det. Men da kommer jo folk fra USA og alle andre land. Så. Men hvordan er treningsmetodikkene der store forskjell? Hva tenker du? På Tyskland og Norge? På kulturen liksom? Nei, på metod, altså hvordan de trener. Oh, ja, sånn, ja. Og på ei trening er det samme ting de fokuserer på, eller er det annerledes? Det er ganske mye likt. Det eneste
ja, det jo mye likt, altså det veldig forskjellig fra trener til trener. Men i Tyskland så har de jo fordel med at treneren, dette jo fulltidsjobben, det treneren, det eneste de gjør på. Så de sitter jo hele tiden, og de kan jo bruke en hel dag på å sette opp en trening, mens treneren vår har jo jobb 8-4 minst, og så sitter de liksom innimellom der og skal finne på en trening. Men det ikke store forskjeller egentlig, det jo, ja, det liksom ikke der de største forskjellene mellom hvordan det i Tyskland versus i Norge da. Men litt tilbake til dette, det proffeventyret du har vært der selv. Hva vil du si til unge fremadstormende jenter? Bør de reise ut, eller bør de ikke reise ut? Jeg har anbefalt alle som får muligheten til å reise og prøve. Det jeg er veldig sånn, det er mye bedre å prøve det, og så får du heller reise hjem hvis det ikke var noe for deg, enn å sitte og angre på at du aldri gjorde det. Jeg er veldig glad for å gjøre det. Jeg tror at jeg hadde så det i dag og vært sånn, hvorfor prøvde jeg ikke bare? Men jeg tror det er veldig viktig å være forberedt på at det blir tøft. Det gjør det. Det er en ensom hverdag. Men for en som aldri har vært spesielt god i fotball, men det, jeg vil jo si det at det, tenker en ikke på det, altså det er jo topp, ser på fotballspillere som kommer ut, det er jo topp Europa, selvfølgelig er det tøft, tror du at jeg skal bare gå inn og så gjøre det sammen som gjort i Norge, det er jo ikke sånn, men, eller tenker du ikke sånn? Altså for min del så var det ikke sånn sportslig veldig tøft, det var jeg veldig gikk på toppvolley hvor man hadde et veldig sånn regime med en veldig harde trener, så for min del så var det ikke sportslig så tøft, det var mer tøft egentlig med hverdagen. Og det å liksom, altså noen elsker dette, noen elsker å kunne trene, spise og sove og bare se på serie hele dagen og være veldig fornøyd med det, men for min del så var det veldig tøft, og det var jo korona også, så jeg var jo forberedt på å få masse besøk, og så satt jeg der alene et år og så at familien min gjorde det og vennene mine gjorde det, og så sitter du liksom i en leilighet hvor du ikke har lov å bevege deg ut forbi leiligheten fordi folk var så redde for at du skulle bli smittet, så ja, men jeg anbefaler alle å prøve, og jeg har sagt det til lagvenninnen min også, hvis dere har lyst, og hvis dere har muligheten, så reis, prøv det. Så, ja. Litt sånn avslutningsvis, Liv, nå er det Randaberg for alle penger, men er det noe du ønsker du å på en måte, studien må du gjøre ferdig, men har du lyst til å på en måte prøve noen andre lag i Norge, eller blir det Rogaland? Jeg tror nok endestasjonen min er Randaberg, ja. Du vet jo aldri, plutselig så finner jeg på å flytte til Oslo eller til Bergen, men jeg tror nok det mye av det som holder meg ennå i idretten er miljøet, og det er de jeg spiller med akkurat nå, og støtteapparatet rundt laget vårt nå. Så jeg tror det er vanskelig å skulle begynne på et annet lag enn det Randaberg, og så vet jeg også at jeg er veldig sånn, jeg gidder ikke å gjøre noe halvveis. Jeg kommer ikke til å være i en klubb som ikke gjør ting 100%. Da kan jeg like godt ikke spille. Og i Randaberg så vet jeg at alt ble gjort 100%. Så ja, jeg er ganske sikker på at Randaberg blir mitt siste stopp. Blir du en av mafiaen da fremover når du legger opp at du blir med i styr og stell, tror du? Det vet jeg ikke. Jeg tror nok det går en periode der hvor jeg ikke har lyst til det. For at da er du så ferdig, jeg blir sånn, nå skal jeg gjøre alt annet enn volleyball, men jeg ser jo på mange andre at du detter fort tilbake i miljøet hvor du har lyst til å bidra, så aldri si aldri, det får være siste ord. Liv Sørbø, tusen takk for du tok deg tid til Brynepodden, for du skal på trening nå, så vi må rett og slett bare slutte, ja. Og kos deg på trening i kveld, Liv. Sparebank Invest er ikke som andre banker. Den største forskjellen er at det er du og de andre kundene som eier banken. Og alle verdiene som skapes, de skaper vi sammen. Verdiene gir tilbake til deg og lokalsamfunnet i form av kundeutbytte til deg og samfunnsutbytte til lokalmiljøene. Hos oss vil du møte en personlig bank og få din egen dedikerte rådgiver. Enten du trenger en prat eller ønsker å fikse ting selv, så er vi lett tilgjengelige for deg. Ta gjerne kontakt med oss på spv.no. Håper du vil bli med på laget.
Det var det vi hadde i Brynepodden, og tusen takk for at du tok deg tid å følge oss og høre på Livet Sørbø. Og takk til alle som hørte på, så er det en liten sånn her, så du blir litt klokere på gjerne hva vi driver på med hvis du har vært en helt ny lytter i dag. Du hører nå på Brynepodden, en uavhengig og litt djupere podcast som gir deg lyden av ekte sport. Vi har studio på Bryne, og herifra sender vi deg motstemmen til den overflatiske og klikkorienterte sportsjournalistikken. Gå inn og se i vår nettbutikk på Brynepaddene med www.podbean.com og følg oss i sosiale medier. Brynepaddene.